vi skal analysere setninger, så starter vi alltid med verbal. Og med verbal, da finner vi hva gjøres. I den øverste setningen her, så ser vi ordene han, kjøper og en gave. Og det som blir gjort er jo å kjøpe. Så her hopper jeg bort til... Nei, den vil. Sånn. Og så skriver jeg en V for verbal. Og for å finne da subjektet, så spør jeg hvem eller hva verbal, altså hvem eller hva kjøper. Og det er han. Så han er her subjektet. Et subjekt står alltid i nominativ. Derfor så skriver vi en N der. Videre så spør vi hva subjekt. Og spør vi hva subjekt, hva verbal subjekt, mener jeg. Så sier vi jo da hva kjøper subjektet, eller hva kjøper han. Og da er svaret en gave. Når vi spør hva verbal subjekt, så finner vi direkte objekt. Og det direkte objektet, det står i akkusativ. Det står alltid i akkusativ. Så skriver jeg det litt sånn. Når vi da skal oversette, så kan vi tenke til han, hva er det i nominativ? Jo, det er rett og slett ja. Den der linja, ja. Ja, og så må vi bøye verbet. Ja, kauft. Og så er geschenk en gave, og det er das geschenk. Men her blir jo det da ein geschenk. Nå går vi videre til politiet viser veien. Ta bort den linja igjen da. Politiet. Er da politiet viser veien, da spør vi etter verbal først. Hva er det som skjer? Jo, det er viser. Så da skriver vi en V for verbal over viser. Og hva eller hvem verbal, altså hva eller hvem viser? Jo, det er politiet. Og det blir da subjekt, så står det i nominativ. Og hva viser politiet? Altså hva verbal subjekt? Jo, det er veien. Et direkte objekt. Som da står i akkusativ. Ok, politiet kan være politsei. Det er politsei. Nei, de politsei er det. De politsei. Og så viser et zeigen. Men her er det de politsei, altså zi. Zeigt. Og så veien er der veg. Men det blir feil å skrive der veg, fordi vi har akkusativ. Hankjønn akkusativ, det er den. Så da blir det die Polizei zeigt den Weg.